Alright, så hei sammen gens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn Morrowind, og i dag så det fredag. Vi tilbake med en ny video med Zoon. Endelig så tilbake igjen. Det kommer jo to episoder hver eneste uke, så det supert. Jeg beklager deg også, jeg er dessverre syk, men det hindrer meg i hvert fall ikke til å lage noen videoer. Det skal veldig mye til for at jeg ikke lager videoer. Så yes, vi er tilbake, ja, som sagt. Jeg merker det først at nå alle sapp... ok. Da kan vi tydeligvis litt skjerm, tydeligvis, kanskje. Siden jeg merker... ok, da var tilbake, ja, for da merker jeg at de var bort, men nå kan de tilbake. Ok. Uansett, i episoden her så har jeg tenkt at vi skal... vi skal fortsette på det huset her. Siden nå er jo taket ferdig og sånn, da begynner vi å begynne å bli ferdig med det. Nå er det bare interiøret som er igjen da. Det er bare det som gjenstår, for å være helt ærlig. Skal vi se her nå, vi trenger litt red carpet. Vi trenger litt oak wood planks, det trenger vi. Vi trenger litt bookshelves, vi trenger mer enn det. Vi trenger selvfølgelig mye mer enn det. Har vi noen sugar canes? Det har vi, vet du. Vi trenger mer sugar canes når jeg snakker om det. Skal vi se her nå. Sånn, der, book. Herlig, mer oak wood planks. Der. Sånn. Trenger også crafting table. Vi trenger også... skal vi se, vi skal ta med en white tulip. Så trenger vi også de der flower-botsene. Trenger vi. Vi gjør det, så det kan bli flott. Det kan bli veldig kult. Det kan bli stilig. Det kan bli amazing. Ok, skal vi se nå. Yes, vi trenger også mer red carpet. Det er flere ting vi trenger, altså. Det er en del ting vi trenger. Jeg ser også her at siden onsdag, så har kattekryp satt opp enda mer. Vi skal gå og ta en titt på her etterpå. Se altså at Starflame også kommer seg litt videre. Så det supert. Jeg har satt opp døra her nå, og... se her, ja. Se her, jeg trodde det kommer lenger, men jeg hadde tydeligvis ikke det. Så da starter vi jo med å sette ut bokhyllene. Det er vel den som er... ikke verst, men det er vel den som jeg mest fokuserer på, for å si det sånn. Skal vi se, sånn, der. Vi trenger selvfølgelig å fylle inn mer, her ser jeg. Oi, sånn, der fikk jeg en snap. Oi, sånn. Oi, her var det en liten hull nede. Sånn. Åh! Det spawnet en creeper inn her, jo. Forbannet, altså. Det spawnet en creeper inn her. Det var jo ikke meningen. Det var jo slett ikke meningen. Det skulle ikke spawnet en creeper her, da. Det skulle ikke gjøre det. Ok, skal vi se her nå. Vi må bare fylle inn med mer fantastiske planks som våre. Nedi her, by the way, så skal faktisk dere hula våre svær. Det blir litt vanskelig å forklare egentlig, men jeg skal forklare det veldig nøye veldig snart. Skal vi se, jeg skal kanskje gå til kattegrippet etterpå når jeg har tatt og så fullført det her. Det er først må vi bare fullføre det her nå. For at jeg vet, en ting som jeg vet med på kattekryp sin plass, er at han har søvva. Kattekryp er en person som har søvva. Så vi skal rett og slett ta og så... låne litt av søvann hennes, for å være helt ærlig. Vi skal ta oss og gjøre det veldig sart. Skal vi se her nå. Skal vi se her, der. Og der. Da i alle fall denne etasjen her ferdig. Denne etasjen, den er ikke helt ferdig, den er ikke 100% ferdig, men den er ferdig. Den er sånn litt ferdig, liksom. Her skal forresten være, hva heter det? Leathers. Ok, og så fyller vi inn det der røde carpet, sånn. Skal vi se, jeg har egentlig ikke noe mønster på det. Det bare går masse satt ut i tilfellig. For nede her så skal det være litt sånn, liten mine, eller hva det heter. Litt sånn mine. Jeg skal vise deg å vise deg ganske snart. Kommer til å bli rundt sånn som det her, tenker jeg. Til nedover her så skal jeg lage, min hemmelige gruve. Jeg skal lage min hemmelige gruve nede her. Da er det en del ting jeg trenger selvfølgelig. Da er det en fin del ting jeg trenger. Skal vi se her da, sånn. Og så må vi gå enda lenger ned. Skal vi se hvordan blir det her nå, vi må enda lenger ned sånn her. For her er selvfølgelig vann.
Skal vi se, det kan ikke ha noe av. Vi kan ikke ha noe vann her, ass. Det kan vi ikke ha. Ha noe av. Sånn. Skal vi plasse bare en torch her, ass. Så skal vi sjekke hvor masse vann det inn her, også. Åh, Jesus, det masse vann her, også, ja. Åh, herregud. Det masse vann her, også. Ok, da vet vi det. Then we know that. Så, i alle fall, for min del så kan jeg virkelig si at jeg gleder meg virkelig til jeg har blitt ferdig med den gruva her, for det her tror jeg noe sånn til å bli ganske stort. Tror det kan bli ganske stort og ganske kult, så jeg gleder meg supermasse. Det gjør jeg så absolutt. Skal vi se her nå. Nå skal vi ta oss og gå hjem, og så skal vi lage oss en liten saks, siden vi skal da klippe en del søva, siden vi trenger noe med sånn rødt... Vi trenger mer rød ull. Vi trenger mer. Jeg plasser det tilbake bare her, siden jeg trenger ikke noe. Sånn, der. Nå må jeg flytte litt på dokker. Sånn. Der, og der, og der. Ali. Leather. Cobblestone. Og, hva er det for noe? Diorite. Diorite. Og så dirt her også. Merket at det var dirt her. Det var skikkelig dirt, ass. Sånn. Vær herlig. Herlig, herlig, herlig. Da skal vi lage saks, som sagt. Men jeg mener at jeg har en saks i denne posten her. Har jeg ikke det da? Har jeg en saks her? Der har jeg en saks. Cheers. Cheers, mate. Cheers. Cheers, mate. Sånn, da vet du, da skal vi ta oss en tur og ta oss en liten titt inn på Kattekryps hus. Her bygges Katteburg. Eller Katteborg. Mener du ikke Starflameburg? Hahaha, mye kulere, ass. Ok, men vi tar oss en her foran titt. Vi tar oss en titt. We do. Oh, liten sånn secret entrance her også, men her er bare en seng. Ok. Her er kanskje søven. Nedover her, så... Er det ikke veldig mye spennende. Jeg har valgt crafting table. Ok. Litt sånn, ok, artig hus, artig hus. Litt udikt. Hva er det her da? Har ikke kommet lenger. Ok. Ok, men han har i hvert fall et veldig unikt hus da. Det skal sies. Hva er det videre her da? Hva er det videre her da? Ingenting videre her, men her er i alle fall Sylvan, vent da. Her er i alle fall Sylvan. Skal vi se, for rød. Der da, sånn. Og så trenger vi den røde Sylvan. Du er rød. Og du er rød. Tusen takk, da fikk vi 4 ull. Ok. Jeg fikk ikke noe mer enn det. Jeg fikk dessverre ikke noe mer enn det. Her er altså en gul søv. Kompis, du må dit. Du må dit. Du skal dit. Ok, hører jeg. Du skal dit. Ja, gå nå. Feil vei, men ok. Åh, går bra. Går bra, går bra. Skal vi se nå. Vi må farge mer søva. Vi har en del hvite søva. Vi må farge dem. Vi må finne mer rosa blomster. Det vet jeg at vi har. Jeg vet at vi har... Nei, ikke rosa. Det er røde blomster. Nå holder jeg på tull der. Nå begynner jeg å få veldig vondt i hodet også. Skal vi se. Vi trenger røde blomster. Shit. Sånn, og ja, det var bare dem vi har. Så det var også merket at vi hadde veldig, veldig, veldig masse raw beef og en raw mutton. Så vi skal ta oss og satt på dem, skal vi gjøre. Så vi har en del mat for fremtiden. For det er noe vi trenger. Rose bread, skal vi se her. Kom her, folkens, kom her, så skal dere bli rød. Rød er kult. Rød er stilig. Der, 25 ull. Det er supert. Det er bare, jeg bare digger mer og mer enn når vi har sånn ull. Jeg bare digger. Vi har en del ku også, men jeg vet ikke helt hva vi skal gjøre med dem. Jeg tenker at vi skal flytte alle dyr og sånn ned i laboratoriet man skal lage. Vi får se, vi får se. Jeg er litt sånn usikker enda på hva egentlig, hvor stort og hvordan det skal se ut. Veldig usikker på det enda, det er jeg. Det er kanskje litt naturlig også, egentlig. Shit, den skal ikke der. Den skal ikke sånn her, den skal sånn. Og da fortsetter vi borte fra her. Kan vi se om det spawner noen zombier sånn her, så vi kanskje må lyse på huset vårt litt bedre. Det er jeg ganske dårlig på. Men yes. Sånn, der. Og da har vi egentlig, for min del, gjort... Det der. Så mer rødt teppe skal vi ta i andre etasjen. Det tror jeg nok er samt å gjøre off-cam. Siden det er ikke så veldig spennende å se hva jeg gjør i andre etasjen egentlig. Det er ganske basic. Det skal bare putte noen kista egentlig.
Så det ikke så veldig mye spennende der. Nå ser jeg at det en creeper her, kompis. Og bango. Herlig. Herlig, herlig, herlig. Det er veldig artig. Det er sant, det blir veldig spennende fremover nå på zonen, i alle fall. Nå som jeg begynner å lage mer ting og mer spennende ting. Så det er sant, det blir veldig, veldig spennende. Så jeg håper ikke at du vil fortsette å følge med på serien. Siden nå er det virkelig, nå skjønner det virkelig du blir spennende. Det kan jeg lage. Vi har en del faktisk, en del. Hvor gjorde jeg den CD-en egentlig? Her gjorde jeg den. Vi fikk da selvfølgelig en CD, vet du. Jeg skjønner ikke hvor var det da. Oi, beklager den der. Vi trenger selvfølgelig også mer, som dere sikkert ser. Vi trenger mer diamanter, så vi må mine. Kanskje jeg skal putte opp en stream mens jeg mine. Det er ikke noe bra at du gjør. Så, ja. Basically. Så da må jeg si tusen takk for å se på episoden her. Det ble veldig artig å spille solo. Du får ta og skrive med den tommelknappen. Du får ta og kommentere. Så får du ta og abonner. Så får du ha en riktig god dag videre. Snakkes vi i morgen med Among the Sleep. Ok? Ha det bra.